Jeg tror ikke jeg husker det en gang til nå. Vi skal ta noen eksempler på det vi snakket om sist, formalisering. Hva er det for noe? Jo, det er en vekkeklokke. Ideen er slå på alarmen på et valgt tidspunkt. Altså det er en enkel formalisering. Vi ønsker å bli vekket klokken 7:30, setter klokken på 7:30, og så vil den sjekke hvert minutt om alarmtidspunktet er nådd. I så fall slå på alarmen. Eller hvis det er en mekanisk klokke, så er det en eller annen bryter eller et eller annet som står på det tidspunktet. Hvis det var en elektronisk klokke, så løser vi det her med et veldig enkelt program. Vi går i en evig løkke her. Vi leser tid. Hvis tiden er lik alarmtiden, så setter vi på alarmen og stopper. Hvis det ikke er, så venter vi et minutt. Og så går vi rundt her inntil det her slår til. Så forferdelig enkelt program. Enkel formalisering. Du får de her for 30 kroner mekanisk og for 10 kroner elektronisk. Men det er ikke en 100% løsning i forhold til vårt formål. Som ofte så våkner jeg før vekkeklokken skal ringe. Og da er jeg allerede ute av sengen eller i dusjen når vekkeklokken begynner å pipe. Og hvis vi da klarer å slå av alarmen i løpet av natten, så våkner vi heller ikke. Så det er en forskjell på å be noen vekke oss og bruke vekkeklokke. Så den vekkeklokken, den gir begrenset funksjonalitet, men det er selvfølgelig fordelt den automatisk. Vi trenger ikke en ekstra person som er oppe hele natten for å vekke oss på riktig tidspunkt. Så poenget her er sånn vi tenker oss alle de funksjoner du kan tenke for vekking i verden. For eksempel den egenskapen at når du allerede har stått opp, så går vekkeklokken av. Men den dekker ikke vekkeklokken, men vi har en veldig enkel formalisering her. Så vi ser at vi har et avvik mellom oppgaven som vil bli gjort av en intelligent person, og oppgaven som vil bli gjort av vekkeklokken. Dette er vår enkle formalisering. Vi får ikke gjort alt, men vi får gjort det meste. Ok, vi skal ta en ny case. Kunne vært en hvilken som helst transportgreie. Vi skal ha en automatisk billettport. I stedet for at en person står og tar imot billett, så skal vi ha en automat som tar imot en billett. Kravene skal slippe igjennom de som har gyldig billett. Det er greit nok, det vil ha samme kravet for T-banen. Men denne vognen har et maks antall passasjerer. Skal ikke slippe igjen flere enn det som maksantallet tilsier. Sånn vil det være for alle sånne kabelbaner. Ok, billettsystemet, vi selger billetter med strekkode eller magnetstripe, som er koblet til et register som forteller om billetttype. Datamaskinen leser billetten, slår opp registret for å sjekke gyldighet, om det er tilfellet så åpnes porten. Veldig enkelt system, veldig lett å få oppfylt krav 1. Men krav 2, det er verre. Vi kan selvfølgelig lese billett for billett for billett, og så når vi kommer til maksantallet, så nekter vi å åpne porten. Kommer det opp en display, så sier dessverre, nå er maksantallet nå, vent på neste vogn. Men hva er problemet med det? Jo, da har mamma og pappa kommet gjennom, og ungene står igjen. Eller ungene kommet gjennom, mamma og pappa står igjen. Eller halve gruppen med japanere kommet gjennom, andre halvparten står igjen, og guiden er på feil side. Hvordan kan vi løse de problemene her? Vel, du kan si at hvis du kjøper billetter i lag, si hele familien på 5 da, kjøper en billett på 5, og du stikker den inn, og det er ikke 5 ledige plasser igjen, så får du beskjed om å vente. Så du utnytter ikke helt kapasiteten. Vi aksepterer at det er litt slingringsmål. De taper ikke noen penger, de går jo med neste vogn likevel. Verre er det med den japanske gruppen med 30 japanere. Si at det var plass til 29 ombord, og han guiden stikker inn billetten som sier at det er 30 stykk.
det litt dårlig utnyttelse å si. Så egentlig må du kanskje håndtere gruppa i en egen kø, så du slipper gruppa ombord først. Det er kanskje løsningen på det. Men uansett om vi snur og vender på det, så er det ingen veldig god løsning. Det kan hende at familien har kjøpt billetter hver for seg. Det kan hende at du treffer noen der. Du har kjøpt en billett, hun andre har kjøpt en billett, så har ikke lyst til å reise i lag. Så du får en del problemer. Jeg er redd at det er bare en løsning for det her, og det er den her. Det er altså å løse det manuelt. Derfor har de sånn manuell dirigering. Det er vanskelig å se hva du skal klare å bli kvitt den personen som passer køen. Det de gjør er at de implementerer del 1. Den er automatisk, den tar seg en person. Så kan du håndtere det der med å komme hit og flytte dit og gå bort dit, så tar du med neste vogn og alle sånne ting. Sant? Det er mange ting som du kan gjøre når du har en person. Om vinteren, når det aldri er fulle vogner, så kan de glemme det. Ok, temperaturregulering. Det er jo en sånn, det er egentlig snakket om i veldig mange år, sant, at noen nye hus får implementert temperaturregulatorer. Kraven er 1. Vi vil ha en komfortabel temperatur. 2. Bruke minst mulig strøm. Hvert av de kravene her er veldig lett å oppfylle. Den her kan vi oppfylle med å sette termostaten på 23 grader, skru på ovnen, eller de står på i evighet. Punktum. Denne kan vi oppfylle med skru av alle ovnene og ta ut hovedsikringen. Men det er klart at problemet blir å kombinere krav 1 og 2. Finne balanse mellom de to. Og her er det mange løsninger på markedet. En enkel løsning er skru av og på ovnen etter behov. Og selvfølgelig gjerne kombinert med termostat, slik at når det blir 23 grader inne, så stopper ovnen. Men når du går og legger deg, så kan du skru av ovnen du legger deg. Men ulempen er da, du må huske å skru av, og så er det kaldt om morgenen og når du kommer hjem. Ovnen har vært av hele tiden. Så det er ingen god løsning. Automatisk løsning, nattsenking. Lavere temperatur om natten, for eksempel mellom midnatt og klokken 6. Men kan du ha selskap lørdagskveld og sitte lenge oppe, fryser ut gjestene. Det er nok et mer større problem enn bare av og til, for det er problemet at du merker ikke helt at ovnene går av, så du kan bli ganske kald før du oppfatter hva som har skjedd. Bevegelsensor. Hvis det beveges i rommet, så slår ikke du på nattsenkingen, det er en mulighet. Katten er veldig glad for det der, han bare vinker litt med poten, når han begynner å bli kaldt i rommet, så går ovnene på igjen. Unntak for helgene, med kom du ut på reise. Alt er mulig å løse, men du har et problem. Du må legge inn ganske mye data. Du må fortelle huset ditt hvor du er til enhver tid. Og da begynner det, hvis du skal bruke litt tid hver dag på det her, så kan det hende at du gir blaffen og heller betaler for den strømmen. Jeg har løst det her ved at jeg skru av ovnen når jeg legger meg. Det vil si jeg har en sånn enkel Clas Ohlson timer som går på klokken 6 om morgenen og veldig når det er kaldt om vinteren, går allerede klokken 5. Og så går han av automatisk klokken 8. Nå regner jeg med at jeg går på jobb. Men da må jeg huske å override det der, hvis jeg er lenge opp om kvelden, eller hvis jeg skal bli hjemme dagen etterpå. Men det er en slags sånn kompromis. Men altså, det er fullt mulig å løse alt. Men skal vi tilpasse oss, altså si det sånn, du kan tegne sånn, her er vårt behov for temperaturregulering. Det ser sånn ut, for det er mange unntak. Sånn. Hvis vi er lenge opp om kvelden, skal ikke du skru på nattsenkningen. Hvis vi er hjemme om dagen, skal ikke du skru av ovnene klokken 08.00 når vi vanligvis går på jobb. Og så videre, og så videre. Og du kan implementere en løsning som dekker nesten alt det her. En formalisert løsning. La meg tegne det med rette streker her. Men problemet er at det er masse arbeid å legge inn data på en sånn løsning. Så det vi ofte gjør, vi velger den. En veldig enkel firkantet løsning. Ovner med termostat som vi skru av når vi synes vi skal gå og legge oss. Dekker ikke hele behovet, men den er enkel.
krav om data, mens vi mennesker kan operere med implisitte data, data hentet fra omgivelsene. Jeg kan si til en kompis, vi ses til lunsj. Er det eksplisitt? Ja, hvis jeg sier det før klokken 12 en dag, så er det ganske eksplisitt. Det betyr, da ses vi i lunsjrommet cirka i 12-tiden. Men hvis jeg skulle si det nå, ut i gangen her, og treffe, vi ses til lunsj, så er det jo forståelig. Lunsj, mener du lunsj i morgen, hva som helst. Det vil ikke være forståelig. Så det vi mennesker gjør, vi bruker kontekst. Vi bruker data hentet fra omgivelsene. Vi vet før klokken 12 at det må være lunsj klokken 12, han mener. Vi vet at det er lunsjrommet. Men datamaskinen må ha mer eksakte data. Og det begrenser mange automatiske applikasjoner. Her et enkelt eksempel. Vi har to utviklingsrover her. Det ene er å lage et datasystem som holder orden på fryseboksen hjemme. Ideen er at du til enhver tid skal vite hva du har i fryseboksen. Det andre er å lage et system som holder orden på fryselageret til en stor bedrift. Hva er enklest? Var det noen som svarte? Bedriften. Hva? Bedriften, ja. Og hvorfor er bedriften enklest? Det er sikkert for å si en slags standard innkjøpsliste. Ja, de er formalisert ting. Det er ikke sånn at når du skal på Gilde sitt lager og har noe laks, så, ja, laks, det er mulig, skal vi se borte i kroken her borte, ligger det visst noe laks. Nei, de har formalisert alt. Så det de har svære lager. Mange varer på lager. Alle varer har en ID. Standard pakkestørrelser. Får ikke plukke ut 3 kilo laks hvis pakken er 5. Du må ta hele pakken eller ingenting. De har nøye oversikt over alt som er på lager. De har strekkoder på vei inn og strekkoder på vei ut, så de har faste rutiner for innskudd og uttak. Det er så enkelt at det lager kan fullautomatiseres. Og mange lager i dag blir jo sånn, altså alle moderne lager, så har du roboter som kjører rundt omkring og henter varer og legger inn varer. Det er ikke et menneske her i det hele tatt. Trenger ikke dra lenger til Vestbase, så har de et sånt automatisert lager. 100% formalisert. Det er klart det er en ulempe, det er ikke fleksibilitet. Sant? Hvis noen skal kjøpe 3 kilo laks, så kan ikke Gilde levere 3 kilo laks. De kan levere 5 eller 0. Men i praksis ikke er det noe problem. Men tar vi fryseboksen da. Oversiktlig mengde. Problemet er at i datasammenheng betyr det ingenting. Har du et program som takler 100 000 varer, så kan det takle 4 varer eller 1 million varer. Så gevinsten er veldig liten på at det er få varer her. Ingen formell ID, varierende pakkestørrelser. Skjøter du en stor elg, så blir det en stor steik. Skjøter du en liten elg, så blir det en liten steik. Ingen rutiner for innlegging. Fleksibelt uttak. Har du kjøpt en kasse kjøttkaker på Rema, så kan du plukke ut 4 stykk og legge pakken tilbake igjen. Du kan selvfølgelig notere at du har registrert ut 4, men hva hvis du at ungene går og henter seg is? Da blir det vanskelig. Skal du veie den isboksen etterpå for å vite hvor mye is du har igjen? Du har ingen tekniske hjelpemidler. Så eneste fordel her er at det er et mindre antall varer. Ellers er det her en mye verre løsning enn å lage for Gilde. Og denne løsningen vil uansett være så dårlig at ingen av oss bruker den. Og så er det selvfølgelig det at hvis du skal registrere alt du legger inn og ut, du kunne jo gjort det på en måte tekstregistrering og sånne ting, men det er for mye arbeid. Og gevinsten står ikke i forhold til arbeid. Så dette er en umulig dataoppgave, mens den Gilde er en veldig enkel dataoppgave. Så det man skal lære seg, og dere skal tenke litt i forbindelse med den øvingen dere skal ta i veien på fredag, det er ikke det som alltid ser enklest ut som er det enkle i virkeligheten. Det som virker komplekst, kommer enklere å formalisere. Et eksempel på det er disse her systemene som veikontoret bruker for å registrere posisjonen til veien. De kjører da en bil som har et hjul ute til høyre, et lite sånn sykkelhjul. Så kjører de det på den hvite stripen, og så registrerer de GPS-posisjonene. Helt nøyaktig.
Så da kan de brøyte samme veien med de dataene når vi skal ta den opp til våren. Og det er selvfølgelig store datamengder, men den eneste datarekord består da bare av en GPS-posisjon. Så de er helt elementære. Det eneste problemet er at du har så mange, men i dag har vi datamaskiner som håndterer mange. Så programvaren blir også såre enkel. Yes, da skal vi... Er det noen spørsmål til det her? Og bare stoppe hvis det skal være noe. Det neste er litt mer komplisert. Nå skal vi snakke om formaliseringsnivå. Ideen er noe kan være formalisert, men det kan være formalisert på lavt nivå. Som gjør at det er et begrenset antall operasjoner vi kan kjøre på dataene. Så vi har flere nivåer av formalisering, fra lav til høy. Dette vil dere forstå når vi har tatt disse eksemplene her. Vi har sett at for å kunne bruke en datamaskin må oppgaven være formalisert, altså beskrevet entydig. Men du kan formalisere på mange nivåer. Her er en bokreferanse i et relativt standardformat. Forfatternavn, årstall, titel på boken, punktum, så har de forlaget ISBN-nummer. Hvis alle brukte det formatet her, så ville det vært lett å trekke ut forfatternavn, årstall og så videre. Men så det viser seg at noen bruker helt andre format. Her for eksempel kommer titel først, så kommer forfatter, og står det noe utgitt på, og så kommer forlaget. Årstallet ligger inne her, ISBN-nummer ligger her, og så videre. Dette er begge her i fritekstform, denne er litt mer standardisert enn denne. Her kunne vi, hvis alle referanser så sånn ut, kunne vi trekke ut dataen om forfatter og titel, være her. Det enkleste er selvfølgelig at du har identifisert hvert enkelt felt. Forfatter, kolon, årstall, kolon. Da er ikke det tvil. Og det her er viktig. Hvis vi skal søke, for eksempel, bøker utgitt mellom 2010 og 2014, så må vi vite årstallet. Alle bøker skrevet til denne forfatteren, vi må vite forfatternavnet. Og da må vi vite også hva vi skal søke i. Så jo høyere formaliseringsnivå vi har, jo flere, kjappere og sikre operasjoner kan vi utføre på dataene. Så det er en bagatell å hente ut årstall om det står i et eget felt, men det kan være vanskelig om det her er en del av teksten. Selvfølgelig kan vi si alle fire siffre i detalj, det er sikkert årstall. Men det er ikke sikkert at det kan være et sidenummer, så en lang bok. Det kan være en del av et ISBN-nummer, og så videre. Og så, hva hvis de har skrevet årstall med to siffre, da får ikke det med oss. Så poenget er, vi ønsker en formalisert form for databeskrivelse, for da kan vi jobbe med det. Problemet er at opp til nå, så har databeskrivelsen vært laget for mennesker. Og mennesker, for mennesker er jo det nesten et fett om de er på den formen eller den formen. Vi forstår hva det her betyr, kan trekke det ut. På datamaskinen så vil vi helst ha det på den formen der. Det var tekst. Nå skal vi se litt på tegninger. På laveste nivå er tegninger laget som punkt, eller piksel, som vi sier med fint. En piksel kan være representert med 3 byte. Til det punktet her har vi 1 byte, altså 8 biter på rød, 8 biter på grønn og 8 biter på blå. For å fortelle hva som punktet skal, og det blir en grå punkt. Vi slår sammen alle de her, et additivt system. Noen system bruker 16 biter på hver av de her, da får du enda flere bedre fargeoppløsning. Hvordan lager vi en linje i et sånt system? Jo, vi fargelegger de punktene som ligger på linjen. De her gir veldig stor fleksibilitet. Krever en del plass. For er skjermen på 1000 ganger 1000 punkter, som er en liten skjerm i dag, så får du 1 million punkter du må representere. Og har du 3 byte for hver, så er det 3 millioner byte du må ha i lager.
Og redigering må skje på pixelnivå. Eksempler her er Paint, det som følger med av Office-pakker, og Photoshop. Alternativt så kan vi lage tegninger som objekter. Word gjør det når vi tegner i Word, eller AutoCAD, som er et profesjonelt tegneprogram, så vil for eksempel en linje være representert med X1, Y1, startposisjonen, X2, Y2, sluttposisjonen, tykkelses på linjen og farge på linjen, linjeformat om man skal være fast eller stiplet, og så videre, og så videre. Masse data du kan gi med linje. Hva er fordelen med det her? Jo, effektiv lagring, og det er veldig enkel redigering. Du kan peke på en linje, og så kan du flytte den rundt. Du kan peke på det punktet og dra det rundt, sånn så linjen går motsatt vei. Du kan klikke på linjen og skifte farge. Klikke på linjen og skifte tykkelse. Så her har vi valgt en høyere nivås formalisering, og kan gjøre mer operasjoner på den. En ulempe med det her er, når den linjen skal vises på skjermen, hva gjør datamaskinen da? For de skjermene vi har, de kan ikke vise linjer. En skjerm kan bare vise punkter. Så skjermen er delt opp i masse punkter, og kan egentlig ikke vise annet enn punkter. Da må vi gjengi linjen på skjermen. Det vil si at det er et lite program som sier at hvis linjen går fra hit, ja, den går fra derfra, og til hit, med en veldig kort linje, så vil han si, vel, her er startposisjonen, X1, Y1, da vil det vanligvis være X, og det vil være Y. Fått en posisjon her, det punktet der skal fargelegges med linjefargen, blått. Så vil datamaskinen si at siden det her er skrålinjen tilnærmet 45 grader, så dette vil bli neste punkt, og dette blir neste, og dette blir neste. Nå var det en sånn 45-graders linje lett å gjengi. Hva hvis den ikke var full 45 grader? Så kan det bli noe sånt. Og ser du nøye etter, så vil du se sånne bruddstykker av linjen. Men ideen er, punktene er så små at vi ikke ser at vi får et avvik her. Og vi kan pynte på det. Vi kan ha en litt svak råtone der, sånn at vi... Og litt svak råtone her, så ser vi det ut som en mer jevn linje. Så for hver objekt vi har, sirkel, linje, rektangel, hva det måtte være, så må vi ha et program som regner ut punktene på skjermen. Og for å få gode skjermoppløsninger, her må vi gjøre da i hvert fall 24 ganger i sekundet, helst 100 ganger i sekundet, for å få et stabilt bilde. Så poenget er, her gir vi beskjed til skjermen, vi vil ha en linje mellom de punktene, og så har skjermen programmer som gjør den jobben for oss. Og det her går så fort at vi ikke merker det. Så i gamle dager, når skjermene, maskinene var trege, og skjermene var trege, så var det her nesten umulig å implementere. Men i dag er det no problem. Men det som er hovedpoenget, en objektrepresentasjon, en høyere nivås formalisering, gir flere muligheter enn den Paint lavnivåformaliseringen. Så i Paint så har vi laget en linje, så er linjen blitt rendret og tegnet, og fra da kan ikke vi flytte linjen. Nå er den representert bare som punkter. Det er ikke noen X1, Y1 og X2, Y2. Fordelen med det, full frihet, men skal vi redigere, så er det egentlig bare å viske og skrive inn på nytt igjen. Så skal vi viske vekk linjen, så må vi viske linjen hele veien bort hit, så må vi lage en ny linje. Men vi kan lage sånne ting som det der. Så du kan si at dette er en lavnivå-representasjon, gir stor fleksibilitet, men operasjonene blir tunge. Microsoft Word, vi kan gjøre mye tull der også, men her kan vi flytte, fjerne, gi objektene nye egenskaper, og så videre. Så vi kan gjøre langt flere operasjoner her enn i den pixel-representasjonen.
2D og 3D tegneprogram bruker en sånn representasjonsform. Her har vi fri tekst, men det er ikke representert som punkter, det representerer som masse posisjoner bortover hele veien. Så hvis jeg her høyreklikker og sier Edit Point, så får jeg punkter bortover her som jeg kan flytte på og redigere på den frihåndstegningen. Så det er ikke representert som punkter, det er representert som styringspunkter på den linjen. Så objektmetoden bør altså ha høyere formaliseringsnivå enn pixelmetoden, og du kan gjøre mye flere operasjoner fordi du har det høye nivået. AutoCAD brukes veldig mye som tegneprogram. Stort sett er det både 2D og 3D, men det brukes mest til 2D. Det brukes av arkitekter, det brukes av skipsdesignere, mange, mange andre. Her har du flere lag. Du kan vise båten med møbler, vise båten uten møbler, og så videre. Og alt er representert som objekter. Her har vi SolidWorks. Jeg var med og analyserte det på en annen applikasjon, men jeg husker ikke hva. Det er et avansert 3D-tegneprogram. Det vet at et tannhjul er et tannhjul. Det vet at når to tannhjul står inntil hverandre, så vil det ene gå ene veien, det andre gå andre veien. Det her brukes for å konstruere sånne ting som her, det er motor eller hva det er for noe. Og det er objektorientert. Men de har jo fancy ting som skyggelegging og sånne ting, for å få den 3D-effekten. Photoshop bruker jeg mye. Det er et avansert program for bildehåndtering. Det har pixelnivå, altså i bunn så ligger et bilde som er representert med punkter, så du kan redigere hva som helst. Du kan ta vekk punkter på bildet. Det hender det, for eksempel hvis det tar et bilde og så sitter det en and ut på vannet. Ok, det er kort avstand, så kan det være pent å ha en and der, men på lang avstand så blir det en hvit prikk. Du kan altså redigere vekk den hvite prikken. Men så kan du oppå den tegningen ha flere lag der du legger inn tekst, og der du legger inn linjer og sirkler og hva som helst. Så det er en både og løsning. Gi deg fleksibiliteten til å håndtere bilder, men også friheten til å legge inn objekter, håndtere objekter oppå. Dette er et veldig mye brukt program. Veldig avansert, har mange lag, så du kan legge lagen oppå hverandre, og så kan du få gjort akkurat det du vil. Så her kan du si, her har vi bild i bunn, og så har vi tekstlag oppå det her. Jeg bruker bare de enkle delene av Photoshop, men det er relativt greit å bruke. Kanal fikses i Photoshop, jeg så den som var litt vittig. De har fikset ribbein i Photoshop, så alt er sannsynligvis i orden. Ok, litt mer tekst. Notepad, et veldig dumt tekstbehandlingssystem. På sitt laveste nivå så er teksten representert kun som tegn. Det er formalisert. Hvert enkelt tegn er formalisert. Du kan databehandle det her selvfølgelig, men det eneste representasjonen du har, det er tegn. Og da kan vi kun gjøre operasjoner på det nivået her. Det er ikke mulig å unngå orddeling på slutten av linjen. Du kan sette på WordWrap her hvis du vil, men i basisversjonen så må du selv passe på orddeling. Stavekontroll er ikke mulig, markere et ord er ikke mulig, og så videre. Programmet her har ikke idé om begreper som ord, setning og avsnitt, og så videre. The Notepad er en dum variant av tekstbehandling. Formalisert, men på lavt nivå. Så kan vi se på andre systemer, høyere formaliseringsnivå. Da kan vi definere begreper som ord. Og sånn som de fleste definerer, så er ord en samling bokstaver som er omsluttet av skilletegn. Og hva er skilletegn? Jo, det er jo punktum, komma, blank, ikke minst, utropstegn, spørsmålstegn. Det er en ganske lang liste du egentlig begynner å tenke på det. Setning. Det er en samling av ord avsluttet med punktum. Det er litt tvetydig det her, vet du, for vi bruker jo punktum på andre måter også. Vi bruker det på forkortelser, og så bruker vi det på som desimalpunktum. Og det er klart at hadde vi startet med datamaskinen, så ville ikke vi brukt punktum på slutten av et avsnitt. Da ville vi brukt end of paragraph mark, et
eget merke for å avslutte setning. Men vi laget alle konvensjonene før vi fikk databehandling, så nå må vi bare tilpasse oss på en eller annen måte. Og det er litt krykket når du skal analysere språk. Når jeg skriver for eksempel f.eks, så begynner han ofte med stor bokstav etter det. Det er fordi de ikke har forstått at dette er en forkortelse. Så vi får en del problemer, men det er små problemer. Når vi har definert de tingene her, så kan vi bruke det for høyere nivås operasjoner. Word, for eksempel OpenOffice, du kan klikke på et ord, og så vil Word markere ord for deg. Hva med Apple-situasjon? Ja, Kili, det er, du kan vel kjøre Word på Apple, men har de et eget tekstbehandlingssystem? Ja. Hva heter det da? Ja. Jeg blir så frustrert når jeg bruker en Apple-maskin, fordi at ingenting er sånn som vi er vant til at det skal være. Men det er sikkert mye av det samme da. Det er basispersoner som går igjen i alle tekstbehandlings. Jeg synes Word er et bra system, det må jeg si. Altså, jeg er kritisk til mye, men Word er jeg veldig fornøyd med. Ikke like fornøyd med Excel. Det synes jeg har en rekke småting som er dårlig laget, lite gjennomtenkt. Men Word er et bra system. Og det er ingen grunn til at de skal være like, for det er at i Microsoft så er det en gruppe som lager Word, og en annen gruppe som lager Excel. Og de har funnet ut at de, i stedet for å ha store grupper som ansvar for mange produkter, så er de små grupper som ansvar for ett produkt. Så en Word-gjeng, det er 5-7 personer det, som holder på med det. Data kan lages som tekst. Bibliografiske data, data om bøker, artikler og så videre. Da kan vi foreta ren tekstsøk. Men problemet er, søker vi forlaget Scarecrow eller produsenten Apple, så får du treff alle steder disse bokstavene er brukt. Poenget er, hvis vi har laget data som ren tekst uten noen formalisering, så ikke er det forskjell på epler og pærer det forskjell på, men ikke på Apple som eple og Apple som maskinprodusent. Det er ikke forskjell på Scarecrow som et fugleskremsel og Scarecrow som et forlag. Så om vi utretter forlaget eller databedriften, forlaget Scarecrow, bedriften Apple, så får vi mye støy. Så derfor har vi jo jobbet med i mange år med å forsøke oss å formalisere det her. Dette her er det formatet som vanligvis er brukt. Vi tagger dataene våre. Vi sier Scarecrow, det er et forlag. Starter her, slutter her. Skråstreken forteller at det er sluttagget. Appen er en datamaskin, slutter her. Skolefrokost består av apple bread cheese, slutter skolefrokost. Boktitlen, titlen på en bok, Scarecrow in the Field, en boktitel. Så her vet vi at siden det står i titel, så er det ikke forlaget. Siden det står under skolefrokost, så er det sannsynligvis et apple. Alternativ kan vi sette inn data i faste felt, som Excel i skjema, sånn som vi gjør i Access, og lager de her rekordtyper. En fordel med det her er at det er veldig fleksibelt. Så XML er et språk for å definere sånne tagger. HTML bruker akkurat det samme, men der er det faste tagger. Så i HTML, hvis jeg skriver en webside, så pleier jeg å legge inn og si at titel på websiden, title, kan være IBE 110 slash title. Da har jeg fortalt til HTML at denne her skal vises i store bokstaver at det er titel på websiden. Så dette er høyere formalisering enn å bare pøse det inn som ren tekst. Når vi skal søke, så har vi et informasjonsbehov. Og det tegner jeg litt sånn vagt. Og så må vi formalisere det her som er sett av søkeord. Og så utfører vi det søk. Og resultatet vil da avhenge hvor presist søket er i forhold til dataene.
Det vi merker er at hvis vi søker på titler, navn, produktnummer og så videre, så er det ganske god kobling mellom behovet vårt og de søkeordene. Hvis jeg vil vite noe om London, skal reise til London og vite mer om London i mitt behov, så skriver jeg London her, trykker søk, og så får du masse opp om London. No problem. Men da sier at du er ute etter å vite mer om norske politikere på venstresiden. Du kan skrive norske politikere venstre. Da får du alle de politikere som er medlem av partiet Venstre, som har et svært konservativt parti. Det er mulig at de som har skrevet biografiene har brukt ordet venstreside, men ikke sikkert. Så da må du sannsynligvis ta informasjonsbehovet ditt, og så omgjøre til mange søk, og så må du renske litt i de søkene for å få frem de politikere som åpenbart var på venstresiden. Norske politikere som er kommunister er noe enklere, for kommunister er en merkelapp. Så noen ganger går det her veldig greit, noen ganger ikke så greit. Og det som gjør at det ofte går greit, er også at Google og andre har veldig gode søkemetoder. Noen ganger har jeg ikke klart å få frem det jeg vil ha. Det er ofte der at du er nødt til å bruke sånne ord i søket ditt som er veldig vanlige. Og da får du masse treff som er irrelevante for deg, for du vil ha det spesielle tilfellet, men det kommer kanskje som treff nummer 5000 på listen, og du finner det ikke. Så det hender at du får et problem her å finne frem, men som oftest går det bra. I tekstbehandling kan vi ha flere nivåer. På laveste nivå, bokstaver. Notepad, som sagt. Hva kan vi gjøre der? Jo, du kan redigere disse tegnene. Du kan sette inn tegn, du kan slette tegn. Det er det du kan gjøre. Det neste nivået er at vi identifiserer karaktersekvenser, altså som ord. Vi har noe idé om setning og avsnitt. Da kan du ha regler for å identifisere ord. Og du kan ha kommandoer som slettet ord, sette inn et ord, slettet ord. Du kan unngå å bryte ordet på slutten av linjen, sette inn blanke mellom avsnitt og så videre. Så Word har i hvert fall det. Da får du disse operasjonene som du egentlig ikke har i basic notepad. På nivå 3, det vi kan kalle leksikalsk nivået, da har du lagt inn en ordbok, og da kan du ha stavekontroll. Nå er stavekontroll veldig enkel, for de forteller ikke deg om ordet er rett eller galt. De forteller deg bare om ordet ligger i ordboken eller ikke. Og det er ikke det samme. Nye ord som kommer inn i språket, vil ordboken kanskje ikke ligge i ordboken, og du får markert det som feil. Men igjen er systemet bare en hjelper til brukeren. Det er jo brukeren som sitter der med ansvar for å formulere dette brevet, eller denne rapporten, eller hva det måtte være. Så brukeren kan overprøve systemet. Systemet kan foreslå ting, det kan markere ting, men det er opp til brukeren å ta avgjørelsen. Det jeg gjør, hver gang jeg skriver, så jeg skriver at ord som ikke ligger i ordboken, så høyreklikker jeg og tar Add to Dictionary. For det første liker jeg ikke å ha sånne røde ting i dokumentet mitt, og det er egentlig veldig lurt, og hvis jeg legger alle ordene inn i ordboken, uansett hvor dumme de er, hvis jeg skriver om X, Y, Z, 324, så legger jeg det inn i ordboken, for da har jeg et dokument som er fritt for det røde. Skal jeg lese sluttkontroll, så er det bare å gå gjennom og se, er det noe rødt her? Da er det en feil. Neste nivå er syntaktisk, altså grammatikalsk. Nå er det problem med vanlige språk som norsk og engelsk, de har grammatikker, men det er bare sånn cirka grammatikker. Hvis du tok bøker fra moderne norske forfattere, så vil du kanskje finne at hver tredje setning ikke fulgte norske grammatikkregler. Sånn. Du kan beskrive en setning som er her er ikke noe subjekt og predikat, men det er likevel en setning som brukes. Så problemet er disse spellingcheckene må bygge på ganske svake grammatikkontroller. Grammatikkontroller.
definisjoner. Og det gjør at de arbeider, de finner bare de mest typiske feilene. Og som jeg har sagt før, den grammatikkontrollen på engelsk er virkelig til nytte, for av og til så skriver jeg he have i farten. Kanskje ikke i en sånn setning, men i en litt lengre setning med noen innskutte bisetninger, så blir det endret opp med he have. Og den finner det for meg. Så det er nyttig. På norsk synes jeg for det første at de foreslår veldig mye som er rett, markerer det som galt. Og det kan også være at jeg gjør færre feil på norsk som jeg får nytte av den der. Det er ikke tilfeldig at hvis grammatikkontroll finner noe lugubert ved en setning, så undertegner den ikke med rødt for å markere feil, men undertegner med grønt for å markere at kanskje er det noe feil her, kanskje ikke. Så de er beskjedende, det tror jeg er veldig lurt. Det neste nivået er det meningsfulle nivået. Da må du begynne å forstå meningen av ord og setninger. Får du til det, så kan du gjøre veldig mye. Blant annet logiske søk, du kan oversette, du kan gjøre masse beregninger på dataene. Og det siste er meningen, representerer meningen til meningen i en større sammenheng. Dette her er jo forskere som studerer Ibsen, de holder på her. Hva mente Ibsen da han skrev dette? Forsøk å analysere det. Det er et pragmatisk nivå. De fleste tekstbehandlinger jobber et sted her. Ikke fullstendig på 3, og i hvert fall ikke fullstendig på 4, så la oss si at 3,5 er det nivået Word ligger på i dag, og OpenOffice ligger på i dag. For de gjør ikke det 100%, og de gjør ikke det her, i hvert fall ikke 100%. Men i hvert fall så mye at det er nyttig, og det er veldig nyttig at det skjer med en gang online mens du skriver. Det her tar vi etter pause, men det er litt viktig. Vi kan selv velge hva som nivå vi skal lage Word-tekst på. Ja? Jeg så det i den tabellen som du hadde der. Ja. Kan den, med den oversetteren på obligget på øvelse 1, ja. Kan han tenke noe i de baner da? Ja, absolutt. Altså, for å si det sånn, jeg mener hvis du skal kunne oversette fra et språk til et annet, da må du være på nivå 5 her nede. Du må ha en fullstendig forståelse for ord og grammatikk i begge språkene. Det har du ikke i dag. Og altså vil du ikke klare å lage en fullgod oversettelse. Men, la oss si at for de av dere som tar aksess, så norsk har ikke en 100% grammatikk. Ikke engelsk heller, heller ikke tysk eller fransk. Men aksess har det. BBA, ikke basic, det er en 100% definert. Både hva som ord du har lov å bruke, og grammatikken. Du skriver if du, så får du feilmelding, for det heter if den. Og meningsnivået. Når du har skrevet programmet, så skal ikke være tvil om hva programmet gjør. Så meningen med det programmet du har skrevet, det er 100% definert. Det er ikke sikkert at det er et meningsfullt program. Du kan være en dårlig programmerer. Men hvis du basic har bare én måte å oppfatte det her på. Det er ingen tvetydighet. Kan man si, hvorfor bruker ikke vi programspråk, eller si, utgave av programspråk for daglig kommunikasjon? Det vil jo være effektivt, for da kan vi oppfatte hverandre 100%. Men det er en av styrkene med et naturlig språk, at det er tvetydig. For ofte diskuterer vi ting vi ikke har peiling på. Hvis du ser på TV-debattene, så finner du ut at de fleste diskuterer ting de ikke har peiling på. Men det språket ditt vagt, det gjør at vi har mulighet til å komme frem til måter å uttrykke oss på. Vi trenger ikke være 100% bombastisk. Jeg kan si, jeg bare kjøpte noen epler i dag, de var ganske gode. Så skulle du si det her formalisert, så var det jeg kjøpte 1,75 kilo epler i dag, og på en skala fra 1 til 10, så ville jeg si at de var 8,75. Da har jeg sagt, men det er ikke så veldig praktisk i dagligtale. Så en av styrkene til naturlige språk i menneske-til-menneskekommunikasjon er at de er vage og tvetydige.
du hos noen og spiser middag, og så likte du maten. Å ja, sier du sånn. Det er godt at du slapp å si på en skala fra 1 til 10, for den her 1,2. Så det er nyttig å ha den muligheten til å være ditt barn. Ikke nødvendigvis uttrykke seg helt eksakt. Derfor er det selvfølgelig en forskjell på at vi bruker naturlige språk, og når vi bruker programmering. Så når jeg nå skriver en sånn behovsanalyse for et nytt program for rørleggere, så bruker jeg norsk nettet, fordi da kan jeg legge frem hva slags ideer vi har med programmet, hva vi tror programmet vil virke. Og så har jeg noen kapitler som er litt mer eksakt, hva vi skal programmere det her. Og det danner grunnlag for den eksakte beskrivelsen som en gang i tiden vil være programmet. Så du arbeider deg fra et litt overfladisk nivå ned til et 100% eksakt nivå, så da kommer etter en tid. Da kan vi ta pause til 15:15.